Hei og velkommen til Trollhaugen, Edvard Griegs hjem, og til kunstnersamtale med huskomponist i Kode for 2021, Wolfgang Plagge. Velkommen. Mange takk. Det så strålende å være her, altså. Det et rom som ånder av kultur og musikk og historie, så det jo en ære å være her igjen. En glede å ha deg, og vi alle... Det ingen som immun mot dette rommet her. Det kan jeg levende forestille meg. Ja. Vi skal jo nå ut på litt av en reise, du og meg, og alle som vil være med, i et prosjekt som vi har kalt for Følg verket. Mm. Der du skal komponere et nytt klaververk, som jeg på et tidspunkt skal spille. Mm. Og folk skal få lov til å være med på tilblivelsen av dette stykket. Det jo veldig spennende. Altså, jeg tenker jo at det å lage musikk kan høres fryktelig sånn vidløftig og litt sånn abstrakt ut for folk, ikke sant? Hvordan lager man musikk? Men da tenker jeg også at hvordan lager man et brød? Sant? Eller hvordan får man til en samtale? Klart man kan dele det ned til sitt minste felles mulighet. Vi må si at ja, det består jo av bokstaver. Men om man da sier at oi, så fin du er, eller så fin du er, så hører man jo forskjell, ikke sant? Og da det plutselig musikk inne i bildet her. Det forskjellen på hva disse bokstavene i så fin du er kan brukes til. Ja. Og kommer man til det punktet der, så går det an å tenke seg at musikken plutselig blir en meningsbærer, altså en slags, hva heter det på norsk, en carrier, ikke sant? Mm. Som gjør at det ikke er så farlig, men at det blir desto mer spennende. Og det er jo også litt av det vi har snakket om nå innledningsvis rundt prosjektet. Vi prøver jo å imøtekomme en tid som er merkelig for mange, for oss alle. Mm. Og da får man også et behov for å uttrykke seg. Ja. Musikken som uttryksform er jo utrolig mektig. Delvis fordi den er abstrakt og samtidig så konkret. Mm. Likevel har vi jo prøvd å lage noen, hva skal man si, puslespillbrikker da, ja, som man skal kunne bli introdusert for. Vil du fortelle litt om hva disse er for dette nye verket vi skal i gang med? Det kan jeg. Altså, vi har jo hatt flere forskjellige tanker om hvordan vi kunne gå et sånt prosjekt i møte. Og Edvard Grieg, som jo var hærføreren her på huset, han vokste opp i en periode vi kaller for romantikken. Og i romantikken så var det ikke først og fremst om å gjøre å kysse mest mulig, men det var rett og slett en tid hvor man forsøkte å blåse liv i de store gamle romerske verdiene om storhet, store ord, store tanker, store vyer. Og en av de vyene kunstnerne i romantikken var mest opptatt av, det var dette med å være stor kunstner i kraft av motstand, altså det å leve i motstand, leve i kamp, leve i ensomhet ofte. Og den store dikteren Johan Goethe kom allerede på sent 1760-tall med et teaterstykke som heter Sturm und Drang, hvor han da på en måte formulerer disse tankene omkring det som etter hvert skulle bli essensen i romantikken. Og der er det altså en av setningene alle bet seg merke i, det var man må være ensom og lide for å kunne være stor kunstner. Og det definerte Goethe som at man måtte være fri men ensom. Frei aber einsam på tysk. Hvordan kan man angripe frei aber einsam på et klaver? Ikke sant? Man er jo aldri helt alene hvis man har med seg klaver. Tross alt. Ikke sant, nemlig. Så komponistene begynte da å lete etter koder. Og den viktigste koden man fant var en bokstavkode, ettersom jo notene har navn etter bokstaver. Og da tok man rett og slett enkelt og greit tak i setningen Frei aber einsam, F-A-E, og laget dette motivet. Og nesten alle komponistene i romantikkens siste fase, som gjerne ville telle, de puttet inn slike motiver i sin musikk, altså FAE-motiver. Vi finner dem hos Schumann, vi finner dem hos Reinecke, vi finner dem hos Grieg, ikke minst,
sånn som i pianokonserten. Sånne for eksempel. Man finner dem hos Brahms i blant annet hans store orkesterverk Tragisk overtyre, helt til starten. Og man finner dem hos Mahler og hos mange andre. Det var altså rett og slett en måte å dokumentere seriøsitet på. Vi står da igjen med en musikalsk byggestein som er FAE-motivet. Mm. Vil du spille det en gang for meg? Tre noter, tre bokstaver. Frei, aber, einsam, sa man i romantikken. Og disse bokstavene de lager altså massevis av musikk. Det vil si, komponistene lager selvfølgelig musikken, men de bruker altså dette lille tretonemotivet som en inspirasjon til noe. Så det er slik at da dette lille motivet får lov å skildre noe. Og det skal også du gjøre nå? Ja, det skal jeg gjøre. I dette verket? Så jeg tenker at nettopp med utgangspunktet i dette historiske hjemmet, så er FAE nesten uunngåelig. Men i tillegg så har altså Bergen da tre lysende komponistskikkelser å vise til i sin historie. Det er selvfølgelig Grieg, men det er også Ole Bull, og det har altså Elverud. Og disse tre komponistenes etternavn begynner også alle med bokstaver som vi har notetegn til. Så det vil si at Sæverud i form av en S, Grieg i form av en G, og Bull i form av en B kan få lov å være med på denne reisen. Og så tenker man, ja, verden, seks bokstaver, kan det bli musikk? Ja, det er faktisk halvparten av de notene vi har. Så seks noter er halvparten av vår toltoneskala. Og det er fullt mulig å lage musikk ut av dette. Men så er det da samtidig spørsmål, skal dette da bli en form for akademisk kryssord, eller krysstoner i noter? Nei, selvfølgelig ikke. Det skal først og fremst være musikk, det skal først og fremst være noe som kommer fra hjertet. Og da er vi jo inne på noe som er, for mange vil jo si, ja det kan jo være, men for å kunne sette sammen toner til at det blir musikk, så bør man jo aller helst være komponist, ja, på en måte. Og vil du fortelle oss litt grann om din vei frem som komponist? Mange kjenner deg jo som pianist og musikkformidler, men du er jo kanskje aller mest komponist. Jeg har alltid sett meg selv som først og fremst komponist, og det har jeg sagt helt tilbake til jeg var ganske liten. Ja, da små, det er greit, noen vil bli brandmenn eller flyvere. Komponist, det blir du sikkert en gang, ikke sant? Slapp av. Så jeg synes alltid det var så dumt at folk ikke tok det alvorlig, fordi for meg var det helt klart at jeg var komponist. Og hvorfor jeg vet det, det er fordi når jeg satt og øvde på musikk av andre, så begynte automatisk hjernen min å gli unna etter hvert. Og plutselig så satt jeg og improviserte over noe jeg egentlig burde øvd på. Ja. Og det var starten altså. Og slutten. På mange måter, for mange var det slutten, fordi ja, sånt gjør man det ikke, unge mann. Husk å øve på leksen din. Ja. Og jeg hadde heldigvis noen folk rundt meg som forsto verdien av det. For du har jo vært i kontakt med mange norske komponister helt fra du var barn, ja, egentlig. Jeg hadde en veldig viktig person i mitt liv, Øystein Sommerfelt, tidlig, som så det lekende og nødvendige lekende i mine aller første forsøk som komponist. Det finnes blant annet, det har jeg enda hjemme, et stort ark. 16-linjers noteark. Så står det med veldig klumpete bokstaver. Wolfgang Plagge, 12 svitter. Så åpner han, så er det fire takter. Men han så faktisk verdien av det, så han tok vare på det. Og dette har få lov å fortsette. Jeg hadde andre mesener som komponisten Johan Kvandal, som var en helt annen type. Han var mye mer av en akademiker, kanskje. Men så også mitt behov for uttrykk. Og han formulerte en gang en setning som jeg den gang oppfattet litt fornærmende, men som jeg har innsett er helt 100% riktig. Wolfgang Plagge lider av et drastisk uttrykksbehov. Og det tror jeg er helt riktig, altså. Og du skal stå godt. Ja, det er definitivt meg. Men det betyr også at du da, allerede som barn har jobbet med å skape musikk. Ja. Og ikke bare gjenskape, men å faktisk lage ny musikk. Ja. Da, på den måten kom du også da, som student i kontakt med en av historiens store komponister, nemlig Ligeti. Ja, det var et lykketreff for meg.
Jeg var egentlig i Hamburg som student av klavermusikk. Og ved en helt spesiell skjebnens tilskikkelse havnet jeg faktisk ved et kafébord sammen med Ligeti. Og det ble bestemmende for meg på mange måter. Han var en av de mest generøse skikkelser jeg har møtt, både når det gjelder selve medhjelpsomheten rent fagteknisk, altså han lærte studentene sine utrolig mye fag, men hadde også et vissyn når det gjaldt hvordan man laget musikk, som gikk på at du er ikke god student hvis du gjør som meg. Du er en god student hvis du gjør som du selv ønsker, men gjennom det fagtekniske håndverket du lærer av meg. Og det ble jo en øyeåpner for meg, altså, at det ble legitimt å lage min musikk. Og det er jo et essensielt spørsmål for alle kunstnere, å finne sin stemme. Ja. Hva er min stemme? Hvem er jeg som musiker eller som kunstner? Og veien til å kunne besvare et sånt spørsmål er jo å lære et håndverk, vil jeg påstå. Det må du gjøre gjerne. Det er helt klart, men det er helt klart riktig. Og jeg mener, et håndverk for en komponist består jo i ikke bare det å håndtere ditt eget følelsesliv, men det består også i å kunne klare å håndtere deg selv, slik at andre skjønner hva ditt følelsesliv er. Og da trenger du faktisk en ganske inngående kjennskap til hvordan du selv reagerer, men også på hvordan andre reagerer på dine impulser. Du er nødt til å vite hvordan instrumentene reagerer på dine impulser. Du er nødt til å vite hvordan musikerne som skal betjene disse instrumentene reagerer. Og det er jo en ganske enkel ligning når du ser på... Hvis du skriver noe som gjør en utøver god, så spiller utøveren godt. Altså, det er i verkets interesse at utøveren spiller godt. Skriver du et verk som er vanskelig og vrient og kanskje litt sånn sperret å spille, så spiller utøveren med stor grad av sikkerhetsbevissthet og ikke så godt. Det er klart at da er vi også inne på et interessant spørsmål. Nå skriver jo du et verk som jeg skal spille, og du er jo selv pianist og kjenner instrumentets geografi og muligheter. I hvor stor grad påvirker det måten du ser at verket utvikler seg? I hvor stor grad tror du det har noe å si for hvordan det endelige musikken blir? Det har veldig mye å si, og jeg kan illustrere det ganske plastisk. Altså, jeg var av den typen som satte meg til klaveret umiddelbart når jeg fikk en idé. Og ble kjempefrustrert, fordi det jeg fikk til på klaveret aldri samsvarte med det jeg hørte i hodet. Det er sånn kjempeergelig, nå har jeg liksom oppfunnet universet på nytt. Og fileren. Nei, det var bare noen noter. Så det er en så frustrerende greie å oppleve at du bare får ut kanskje 10% av det du tror du hører inn i hodet. Så blant annet da Ligeti postulerte gang på gang på gang, vent med å skrive det ned til du har et klart bilde. Av to grunner. For det første, hjernen din må få lov å vende seg til det nye stoffet, slik at det ikke er nytt lenger. To, og det er kanskje enda viktigere, i det øyeblikket du som pianist fingrer rundt på et klaviatur, har du låst det motivet, den sangen, det verket til klaveret. Og skal du skrive for en sangstemme, eller skal du skrive for en tuba, så er altså ikke det et piano. Det vil si at idiomatikken, det vil si det å skrive optimalt for hvert enkelt instrument, avhenger av at du får abstraksjonen fullkommen i huet først. Hvis du starter med å legge det fast på et klaviatur, så er du på en måte bundet til klaviaturet. Så meg som pianist blir umiddelbart fanget av klaveret når jeg setter meg til og spiller et stykke klavermusikk. Så derfor venter jeg også selv, når jeg skal skrive klavermusikk, så venter jeg lengst mulig med å tegne det ned på noter, så lenge at jeg har et klart bilde av hvordan det skal høres ut. Og da kommer pianisten i meg nærmest frem, fordi da kan pianisten begynne å prøve å ventilere stoffet på en slik måte at det passer å spille på et klaver. Ja. Og det er jo noe som kjennetegner all, kan jo jeg si fra et pianistperspektiv i hvert fall, alle store klaverkomponister har den evnen til at når man sitter og spiller stykket, så er det liksom, det passer som en hånd i en hanske. Ja.
Og det jo en erfaring jeg også har med musikk som jeg tidligere har spilt av deg, som er for klaver. Det er veldig hyggelig å si. Samtidig så jo det ikke det selve å spille det som grunnen til at man lager stykket. Nei. Man har et ønske om å spille det, og man har et ønske, men det jo først og fremst uttrykksbehovet som du var inne på i sted, som gjør at man skal sette seg ned og skrive musikk i det hele tatt. Kan du si noe om hvor du i dag emosjonelt i relasjon til dette verket som nå vi skal få være med og se hvordan det blir til? Altså, den første impulsen var, som jeg sa, disse seks bokstavene, ikke sant? Og det jo et forholdsvis akademisk utgangspunkt. Men når den akademiadelen da på en måte vel fordøyd, så kommer da neste spørsmål, ja, men hvorfor gjør det her? Mm. Og da blir plutselig disse bokstavene mindre vesentlige igjen. Da det noe i denne musikken som jeg skal forsøke å finne opp på nytt? Nei, det det ikke. Det vesentlig at jeg får lov å bidra med mitt følelsesliv? Ja, det det. Det vesentlig at note så og så har vært hørt tidligere i verden? Nei, det ikke vesentlig. Så det som da plutselig, i hvert fall i mitt tilfelle, blir veldig vesentlig, det der vi akkurat nå, i en verden med utfordringer av en type vi ikke i vår tid har sett tidligere. Mennesker går og ensomme, mennesker lei seg, frustrerte, utålmodige, ikke minst. Isolerte. Og de befinner seg i en sjelelig spenning som smertefull og vanvittig kreativ. Vil du vise på hvilken måte? Nysgjerrig nå. Nå jeg litt nysgjerrig. Ja, det greit. Kan ikke du spille noe? Altså, bare for å ta det kjapt først. Disse notene vi hele tiden snakker om her, det da F-A-E og S-G-B. Hva det for noe? Ingenting. Og i seg selv det ikke noe annet enn frekvenser. Men da kan du si også bare frekvenser, ikke sant? Ja. Og noter, men det ikke det som første impulsen hos oss. Vi tenker, åh, nå det 17. mai, tenker vi, ikke sant? Det jo en referanse i disse notesammensetningene. Derfor altså, disse seks notetegnene her, eller bokstavtegnene, til sammen kan for eksempel bli sånn som dette var min aller første skisse. Så det det allerede en kontekst. Nå altså notene kommet sammen med andre noter, og de former ikke lenger bare enkeltnoter, enkeltbokstavtegn, men de former ord. Og da vi kommet til det som jeg synes det mest fascinerende i hele musikkhåndverket. Hvordan blir bokstavtegnene til ord? Hvordan blir ordene til setninger? Og hvordan blir setningene til meningsbærende enheter? Og dermed musikken til et språk. Yes! Det derfor vi altså kan si at musikken et språk. Fordi alle disse små komponentene til sammen former altså et gitter, et raster, en levende organisme. Fordi i tillegg til frekvensene og styrketegnene og sånt nå, så kommer det en hyperviktig faktor i tillegg, og det tiden. Så uten tiden så hadde dette her kunne gjort sånn. Det jo sånn på en gang, ikke sant? Og det jo veldig lite interessant. Men veldig lett å øve inn. Ja, ikke sant? Jeg kunne ikke satt meg på klaviatur. Det hadde vært herlig hvis jeg ikke. Men det betyr også da, jeg tror det kan kanskje være utfordrende for mange å forstå. Det jo noe med å forstå musikk som en måte å strukturere følelser i tid. Mm. At en følelse får en form for materie, og at den får lov til å strekke seg. Ja, og at den får lov å få tid. Jeg mener, tenk deg på noe såpass personlig som utviklingen av et forhold mellom to mennesker. Ikke sant? Du kan ikke bare trykke på en knapp og si, ok, nå har vi et forhold. Det må få lov å vokse seg stort etter hvert. Det må få lov å være med på en prosess. Man har sine forestillinger, sine motforestillinger. Den andre personen må gis tid til å virke på en, ikke sant? Og uten den tida så det dødfødt, egentlig.
som komponist, så skal jo du da også vite noe om hvordan måten du setter sammen toner på skal virke på oss når vi går på konsert. Jeg kan jeg alt, vet du. Holdt på å si, ja. Nei, men vet du, nå vet vi jo, nå har vi fått høre hvordan verket skal begynne. Vet du hvordan det skal slutte? Nei, det vet jeg faktisk ikke. Jeg har en mistanke. Okay. Og hvorfor jeg ikke vet, det er fordi jeg i utgangspunktet er veldig opptatt av å ikke vite. Og når dobbeltstreken står der, så er jeg fortsatt ikke sikker på om det er slutten. Og det er også fordi hver eneste fremføring av et verk er forskjellig. Og den dagen jeg går på scenen for eksempel og spiller et musikkstykke, en sonata Beethoven for eksempel, og har nettopp hørt at jeg har vunnet 10 millioner i tipping for eksempel, så er jeg i kjempehumør, og kanskje sonaten er veldig mørk og trist. Kan godt hende at det der gjør noe med den tolkningen min, at den blir uforholdsmessig munter, ikke sant? En annen dag så kan jeg spille det samme verket, og nettopp hørt at bestemor Hansen er død, ikke sant? Da vil verket få en helt annen form. Og det er ikke noe jeg går inn for å gjøre. Det blir sånn. Fordi musikken, akkurat som måten vi snakker sammen nå, jeg kunne naturligvis snakket sånn til deg hele tiden, og du ville i løpet av noen sekunder bli opphengt i måten jeg snakker på. Altså, det blir gærne av, ikke sant? Samtalen bærer alltid preg av øyeblikket. Samtalen, for det er det jeg tenker at musikk alltid også er, det er ikke en enetale, skal det i hvert fall ikke være det, det er ikke en enetale fra en utøver til en person som hører på. Man drar med seg personen i en slags mystisk dialog på et vis, ikke sant? Og den samtalen endrer seg jo alltid fra dag til dag, fra person til person og fra tid til tid. Så derfor så vet jeg faktisk ikke hvordan stykket slutter, hverken når jeg ser det fysisk for meg, dobbeltstrek der, om det er slutten, I don't know. Men jeg vet at stykket kommer som et hvilket som helst levende vesen til å ha en struktur. Og strukturen tilsier at det jeg har her nå faktisk er begynnelsen på verket. For der kommer vi inn på et vesentlig aspekt i håndverket i musikk, nemlig form. Det er noe som vi ofte snakker om. Og har du besluttet hvilken form dette stykket skal ha? Ja, vi blir sammen enige om at dette skal være en sonate. Og sonate betyr jo egentlig ikke noe annet enn et stykke som klinger, i motsetning til et stykke som synges, en kantate. Men i tradisjonen så har sonater gjerne flere deler. Og den klassiske sonaten, slik man kjenner den, for eksempel fra Beethoven eller Brahms, består gjerne av en stor innledningssats, en rask sats nummer to, kanskje en langsom sats nummer tre, og en final til slutt. Det vet jeg ikke om blir tilfellet her. Jeg har veldig ofte operert, har jeg funnet ut, ikke bevisst, men det blir ofte sånn, at musikken min ofte befinner seg i et skjæringspunkt, et trådkors, med en langsom og en rask del, på et vis at du får to veier å bevege deg. Altså en stillestående og en bevegelig. Nå er dette lille motivet, det skulle man ikke tro, men dette lille motivet er så eruptivt at det er i ferd med å løpe fra meg på et vis. Så jeg må også holde litt igjen. Hallo, hallo, jeg skal være med, ikke sant? Og det betyr at formen nok blir mer sammensatt enn jeg selv er vant til i dette verket. Jeg tror at det blir et leddet verk, altså et verk i flere deler. Om det blir to eller tre eller fire, det vet jeg ikke nå. Men jeg har en ganske klar idé om bevegelsesretningen, altså fra noe veldig sånn søkende, stillferdig, stillestående nesten, til noe ganske storslagent, eksplosivt på midten, og kanskje går tilbake igjen til en stillferdig avslutning. Det kan hende. Det blir utrolig spennende å se om dette stemmer med det som det blir, eller om det. Kanskje vi om et halvt eller tre kvart års tid finner ut at herregud, vi var helt på feil planet. Og dette var bare slutt. Ikke sant? Men da er det Grieg-skyld. Ja. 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 Det som jeg tror mange også vil spørre seg, en stor del av musikkledet handler om gjenkjennelse. Når vi skal urframføre dette stykket, når den dagen kommer, så er jo det ingen som har hørt det før. Hvordan kan man møte ny musikk? Det er et veldig komplekst spørsmål, og jeg er redd at det ikke er noe veldig enkelt svar på det heller. Men jeg har lyst til å begynne i den litt andre enden. Altså, når vi ser noe vi ikke har sett før, noe usett,
tenker, å, det er spennende, hva er det? Når vi hører noe vi ikke har hørt før, så sier vi, oi, det var uhørt. Og det ligger alltid noe negativt i det ordet, uhørt. Mens det betyr jo egentlig ikke noe annet enn at vi ikke har hørt det før, ikke sant? Så med det som bakteppe tenker jeg at det er litt lettere å svare på det spørsmålet, fordi det å høre dette verket bli til har også en visuell komponent. Dere kommer til å se at verket, altså partituret, selv notebildet, begynner å vokse fram etter hvert. Nesten som bakterier i en petriskål. Men utover det så vil også det klanglige resultatet ikke bare bli større og større og større og større, men det vil også endre seg etter hvert, ikke sant? Så jeg vil jo hevde at dette er en fryktelig spennende prosess å være med på, fordi man også etter hvert, og der kommer også dette med formen i bildet igjen, man begynner å kjenne igjen komponenter. Og det å kjenne igjen at, oi, det der, det er faktisk det ene beinet. Oi, og det der, det er nestippen. Da må jeg forresten skyte inn første gangen jeg så bilder av min ennå ufødte sønn. Da var han, ja, det var vel i 7. eller 8. måned, tenker jeg. Fikk vi se ultralydbilder. Å ja, det er en gutt, sier jeg. Så sier legene, unnskyld, det er nesa. Stakkars. Ikke sant? Så nemlig. Så man kan ta helt feil når man skal tolke ting. Ja. Men jeg vil hevde at disse elementene vi er med på her, sammen, for det er jo det vi er, de vil vokse på oss etter hvert. Og om det er nese eller noe annet, det spiller ingen rolle. Vi kommer til å kjenne dem igjen. Å være med på den prosessen er faktisk utrolig spennende. Og jeg som da, kan vi si, jordfar, jordmor, et eller annet her, ikke sant? Jeg opplever dette som en veldig stor utfordring, og samtidig også en veldig stor glede å være med på. Fordi en god del av prosessen er det ikke jeg som styrer. Jeg skal jo på et tidspunkt få lov til å jobbe med denne musikken som utøver. Og jeg er jo selvfølgelig nysgjerrig på veldig mange ting allerede i dag, både om, som vi har vært inne på, og naturligvis hvor, på hvilket tidspunkt opplever du at musikken går vekk fra deg og over til en utøver? Eller skjer det i det hele tatt? Jeg opplever ikke at den... Altså at den bryter kontakten med meg, det opplever jeg ikke. Men jeg opplever at den vokser seg så stor at den får lov å søke sine egne venner. Ja, det gjør jeg faktisk. Og det betyr at musikken på et vis også har en sånn bittersøt komponent av ok, nå må jeg komme meg videre til neste verk. Men de verkene jeg har et nært forhold til, det er ikke alle, det må jeg bare fort med å si. Det er ikke alle. Men de verkene jeg har et nært forhold til, de forblir jo i den nærmeste kretsen, kan du si. Sant? De stikker ikke ut. Men du har et poeng. Altså, når musikken har vokst seg så stor at den får lov å stå på egne bein, så vil den søke sine egne nye venner. Og det er noen ganger litt bittersøtt, men stort sett er det veldig flott. Fordi det er sånn det skal være. Det er spennende. Og jeg synes jo også, hvis man jobber med klassisk musikk, som du jobber med Beethoven eller Mozart eller Grieg, for den saks skyld, man kan jo ikke spørre komponisten, nei, hva har du tenkt her? Jeg sitter og prøver å finne en innfallsvinkel, en måte å presentere musikk på. Jeg vet ikke hva han har tenkt her. I dette tilfellet kan du spørre deg. I hvor stor grad er det mulig å svare på det? Det har jeg også ofte lurt på. For det er en romantisk tanke, sant? At du skal, hvis Beethoven bare hadde vært her, ja, så kunne han sagt hva han har ment. Men det er ikke sikkert at det er så enkelt som det heller. Det er veldig vanskelig, og jo eldre jeg blir, jo sikrere blir jeg på at det ikke finnes noen konkrete svar på det. Ja, man kan fortelle hva man har tenkt, men man kan ikke fortelle hva man tenker. Fordi det jeg har tenkt i går endrer seg også hele tiden. Jeg tenker veldig ofte på det faktum, når du først nevner Beethoven igjen, at han kunne sitte og jobbe på flere verk samtidig. Og det ene kunne for eksempel være veldig muntert, det andre veldig dramatisk, og det tredje veldig trist. Og så sitter han da dag ut og dag inn, og klarer å insuggerere seg selv til å være trist og munter og lei seg om hverandre. Ikke sant? Det hadde gjort meg sprø. Jeg er nødt til å på en måte være i samme stemning for å kunne fortsette i et verk som har en bestemt type stemning.
Det er veldig interessant, synes jeg. For tror du ikke at et sånt tilfelle som Beethoven, at fordi at hans egen sinnsstemning var i så konstant endring, at han måtte skrive flere verk? Det tror jeg. Og jeg tror også det er noe av forklaringen på at han skrev i så korte, hugne motiver. Ja. I motsetning for eksempel til en Schubert som stort sett var lei seg hele tiden, ja. Og skrev lange melodier, ikke sant? Men det må vi også være glad for med den musikken ja. Vi sitter igjen med. Ja. Men du er jo stort sett også, egentlig... Jeg er stort sett en munter kar, tror jeg, men jeg er nok kanskje langt mer refleksiv når det kommer til stykket enn mange tror. Mm. Og det finner jeg ofte igjen i musikken min i ettertid. Altså det som har fascinert meg og som har satt i gang en kreativ prosess, er ikke noe jeg styrer. Og da kan det hende at jeg for eksempel en god stund etter at jeg har begynt tenker, wow, det her blir jo kjempealvorlig. Ja, men da kommer neste spørsmål. Er det virkelig det du ville si? Og da må jeg svare noen ganger, ja, det er det jeg ville si. Og i dette tilfellet så er altså verket veldig sterkt båret av en øyenvitneskildring av en verden, altså en klode i problemer. Så arbeidstitelen på verket er In Arduis, som er latin og betyr noe i retning av i en utfordrende tid. Og det er klart at det vil man kunne fornemme. Det betyr ikke at man automatisk selv må være i en utfordrende tid for å kunne fremføre eller nyte et sånt verk. Det betyr at det var slik verket faktisk kom til. Det var der verkets vugg var, det var der inspirasjonskilden var. Og så er spørsmålet da videre selvfølgelig, ja, men hvordan kan noe vanskelig være en kreativ impuls? Og det spørsmålet tror jeg alle kan svare på selv. Kjære Wolfgang, tusen takk for dette. Jeg gleder meg til fortsettelsen. Jeg også. Det blir vildt spennende, og det blir veldig, veldig gøy å være med på en sånn kreativ prosess sammen. Kjempekjekk. Mm. Og til dere som ser på, tusen takk. Vi gleder oss og vil oppfordre alle til å følge med i våre digitale arenaer og på ulike arrangementer som vil følge dette prosjektet gjennom året. Følg verket og Kodes huskomponist Wolfgang Klage. Tusen takk. Kjempefint.